Venstre, værsgo. Det var et parti til, som klart udtrykte en stor skepsis mot det, som nå skjer med norsk skolepolitikk i forhold til en heldagsskole, og det var Venstre. Og det er et symptom på hvor dårlig stilt det er med politikken i Norge. For det er dessverre en situasjon at man har litt for mange partier som ikke er i stand til å velge hva de vil. De sier bare ja til alt hele tiden. Mitt navn er Helge Solum Lars, og jeg er stortingskandidat. Jeg står på Venstres stortingsliste. Vårt kanskje største problem i skolen handler om at vi nå står med en utfordring som går på at en tredjedel av dere ikke avlegger vitnemål etter fullført videregående skole. Det er et kanonproblem, ikke bare for hver enkelt av dere, men også for samfunnet. For det resulterer i at mange kommer ikke til å kunne klare å realisere seg selv i tråd med de drømmene, forhåpningene de har, og kunne skape seg sitt gode liv. Og det er faktisk det alt overskyggende for Venstre, og sørge for at folk kan dyrke sin egen fremtid slik de vil. Og da er problemet i skolen helt åpenbart lærerne. Ikke de lærerne har, men alle de lærerne ikke har i dag. Det er for få lærerne, belastningen for de er alt for stor, og det gjør at folk får alt for lite oppmerksomhet i det daglige. Det blir stress, og det blir krav, og det som kommer av løsninger på dette, det som er skolens utfordring, nemlig en god undervisning med gode lærere, men stadig nye byråkratiske grep, og en heldagsskole på grunnivå, som ingen vet hvordan skal finansieres. Dette hører ingen steder hen. Skolen er et symptom på hvordan dette samfunnet nå ser ut. Det er leder politikere som ikke velger hva de vil ha først. De sier de har litt av alt, og de har veldig vanskelig å få seg nei. Det er det samme forholdet innenfor forskning. Vi er altså verdens rikeste land, men vi bruker altså færrest penger på å skaffe oss kunnskap om hva vi skal gjøre i fremtiden. Og den teknologien vi faktisk har, den bruker vi ikke i Norge. Sånn som i vår region, så er det knallet framme på olje- og gassteknologi. Og disse må du forske også på hva som skjer innenfor nybar energiområdet. Men teknologien brukes ikke i Norge, den sendes ut av landet. Og det fører meg over i hvordan jeg ble politisk engasjert. Det er faktisk sånn at klimautfordringen er vår tids største og alvorligste problem. 500 millioner mennesker risikerer å havne på flukt. Halvparten av jordens befolkning kan oppleve akutt mangel på mat innen 2010. Det er derfor mer vi har bygget bare på skinner. Det er derfor vi har kollektivløsninger som gjør at vi kan redusere klimagassutslipp. Det er derfor vi vil gjøre noe med utslippene fra Kosta og Monstad. Det er derfor vi vil gjøre noe med de store spørsmålene. Hvis dere er interessert i å være på det som kommer til å regne dette samfunnet i årene, nemlig kampen for rettferdighet og at vi er på, så da må vi vurdere Venstre. Takk for meg.